jeg synes vi skal gå over til litt musikk ennå. Ja. Dolly. Katt og kompass. Rask skifte. Vi må ha katt og kompass på hver min halv sju. Hvordan greide dere det der på så kort tid, du? Skifte over deg? Du vet. Det er NRK. Det er røst i dag, da. Ja, nei, det er ikke helt det. Jeg har forresten bikini med meg. Nøstet den opp før jeg kom inn. Ja, akkurat. Det er flott. Ja. Men du, dette her som vi hadde laget her, hadde vi jo laget til dette programmet, da. Den lille videoen kan vi kanskje kalle det. Ja. Hva synes du om den? Er det sånn som dere ville ha laget hvis dere skulle lage en video til en av deres låter? Neppe. Jeg tror ikke akkurat det, altså. Det er jo bare morsomt å lage video, men litt av poenget med å lage en video er liksom at du skal understreke teksten, altså det melodien handler om, ikke sant? Og hva det har med bodybuilder og bikini og sånt. Ja, men jeg tror ikke den her ville se helt godt, da. Jeg tror ikke det. Hvis det da kommer en produsent, han som skal lage den videoen, og forteller at du må ta på deg den gullbikinien, for i Tyskland så vil de bare ha gullbikinien. Du vet at det er ingen andre enn dere i halv sju som vil at de skal gjøre det. Nei, det tror jeg ikke. Skal du ikke være sikker på? Nei. Ingen andre enn halv sju som får meg til det her. Ja, gullbikinien er veldig populært i Japan, for eksempel. Du, da. Ja. Der stritter vi ganske tvert imot, altså. Jeg mener, du har... Med en video skal du understreke hvordan du er selv, ikke sant? Du skal vise hvem som synger denne sangen. Da er det ikke noe vits å begynne å... gjøre seg totalt annerledes på grunn av det, ikke sant? Selv om det er morsomt, det er bare gøy, ikke sant? Til å kle seg ut og sånn, men... Men hvorfor er det så veldig mange popgrupper og sånn som bruker vold i... når de skal lansere video? Eller lansere musikken på video? Ja, det er for å få litt fart og spenning i det. Hvis det er veldig lite fart og spenning i det det egentlig kommer med, så... kan det hende at det blir litt veldig mye, altså. At de bare legger det på for at folk skal få noe å se på. Det er på samme måte som folk ser på detektiven, ikke sant?
synes det er veldig spennende, og mord og vold og alt mulig sånt. Det er klart de bruker de samme effektene da. Ja, hva synes du om det, Ingrid? Jeg synes det er dumt hvis det skal brukes hele tiden. For det har jo ikke noe med, det har ikke noe med sangene å gjøre, ikke sant? Jeg blir veldig lei av at alt eksploderer og går i lufta og sånn. Det... Nei... Video er ikke bare... Det skal ikke bare være vold, altså. Det er ikke poenget. Hvis det er en sang som handler om noe som er litt fælt og sånn, så kan det kanskje stemme, men... Jeg synes jeg har blitt feilplassert.